Ask to år på rollepiggen. En skikkelig god turopplevelse begynner med at barna er involvert hjemme i pakkinga. At man ikke bare tenker på hva man må ha, men hva barna synes det er gøy å ha med. Jeg pleier å si at hvis man ikke har plass til å ha med bamser på tur, så må man korte ned på turen og ikke på antall bamser. For er det bamser barna vil ha med, så skal man ha med bamser på tur. Altså, en god sovepose er virkelig verdt investeringen. Sover man dårlig, så er det ikke noe gøy å være på tur. Og det gjelder spesielt mødre. Jeg snakker erfaring. Turopplevelsene mener jeg er like tilgjengelige bortimot, nesten uansett hvor i Norge man bor. Da. Man trenger ikke bo på gård for å ha kort vei til moro ute. Det blir jo mest de korte turene. Det er de vi får til i hverdagen, rett ut av døra her sånn. Skjermen er en magnet på barna mine også. Så hvis jeg sier bare nå skal vi gå 2 mil liksom, i helga, så da frister skjermen mer. Men hvis de er med og planlegger, og det er et mål igjen som de har lyst til, et utsiktspunkt, et brandtårn, gallepiggen som blir denne helga her, og de har lyst til å nå det målet, da går det mer av seg selv. Jeg kan ikke dra de ut, det går ikke. Ja, nå skal vi på tur snart! Ask, 2 år på gallepiggen. Hei, Ask. Er du på toppen av fjellet? Toppen av gallepiggen. Aske Hannes, ja. Er du sulten? Ja. Ja, hva vil du spise? Er det ikke lørdag i dag? Ja, pappa kommer igjen nå snart. Det er litt etter vanlig leggetid. Er du trøtt, Aske Hannes? Ja. Ja. Er du trøtt, Aurora? Egentlig ikke. Alma og mamma sover. Alma og Aurora sover, ja. Jeg vil si halvsover. God natt, Aske Hannes. God natt, Aske Hannes. Ja, god natt. Nå kan vi pulk, Sara. Ikke kjøre pulk nå. Skal vi sove? I morgen. Ja. I morgen! I morgen. Hei. Nå har vi akkurat stopp. Det er en del minutter. I dag skal vi dra hjem. Men vi skal også kose oss litt her. Ok. Endelig kommer vi ut fra teltet. Det blåser skikkelig ute. Vi kan bare lene oss bakover.